Ingen foreldre skal måtte velge mellom mat, medisiner eller skolegang for sitt barn. Når mennesker tar i bruk egne ressurser og talent, skapes nye veier ut av fattigdom. Alle mennesker har rett til å høre om Jesus og selv velge hva de vil tro på. NMS utruster menigheter til å dele troen på Jesus til nye generasjoner og i områder der kristen tro er lite utbredt. Alle mennesker har rett til innflytelse over eget liv. Sammen med våre partnere bekjemper vi urettferdighet og arbeider for at mennesker skal bli inkludert og ha mulighet til å ta aktiv del i samfunnet. Siden 1842 har NMS jobbet for å utrydde fattigdom, dele troen på Jesus og bekjempe urettferdighet. Vil du bli med? Sammen forandrer vi verden. Hei, og velkommen til den siste infosendingen for frivillige før jul. I dag er det litt av hvert på programmet, men jeg vil aller først lese dagens bibelord for dere. Og det står Johannes kapittel 16, vers 20-24. Sannelig, sannelig, jeg sier dere. Dere skal gråte og klage, men verden skal glede seg. Dere skal sørge, men sorgen skal bli forvandlet til glede. Når en kvinne skal føde, er hun engstelig, for hennes time er kommet. Men når barnet er født, har hun glemt smertene i sin glede over at et menneske er kommet til verden. Også dere er engstelige nå, men jeg skal se dere igjen, og hjertet deres skal glede seg, og ingen skal ta gleden fra dere. På den dagen skal dere ikke ha noe mer å spørre meg om. Sannelig, sannelig, jeg sier dere. Hvis dere ber far om noe, skal han gi dere det i mitt navn. Hittil har dere ikke bedt om noe i mitt navn. Be, og dere skal få, så gleden deres kan være fullkommen. Og det som festet seg i meg etter denne teksten var for det første dette med smerte og fødsel, fordi jeg har født 3 barn, og hver gang så har jeg tenkt, denne smerten må du ikke glemme, Silje. Husk hvor vondt det var. Og så er gleden over dette fantastiske barnet så stor, at, og vi er laget på underfundig vis, som gjør at det klarer jeg ikke å gjenkalle. Jeg klarer å gjenkalle tanken min om at jeg husker jeg synes det var vondt, men jeg klarer ikke å tenke, føle, gjenoppleve det igjen. Så det jeg tar med meg er at gleden er alltid større enn smerten. Og det andre er at vi ber ikke, og det traff meg litt i mellomgulvet. Jeg ber, men jeg ber kanskje ikke så mye som jeg gjerne vil gjøre. Så det har jeg lyst til å ta med meg, at det er mange ting jeg kan legge fram for Gud i bønn, for jeg tror at det betyr en forskjell. Jeg glemte å si at jeg heter Silje Skjøtveit, og er leder i avdeling frivillighet. Og jeg har lyst til å begynne denne sendingen med å sende en skikkelig, skikkelig stor takk til alle som har vært involvert i julemesser nå i høst. Og det er ikke ferdig heller. Allerede på lørdag er det flere julemesser, og kanskje enda lenger ut i desember. Men det er kommet inn veldig mye penger. Det er det ene, men kanskje det viktigste er alt det som har skjedd lokalt, til fellesskapet som skjer når man inviterer til julemesse på bedehuset kanskje, eller hvor enn man gjør det, så møter det mennesker opp som vanligvis kanskje ikke er på bedehuset eller i kirka, og så får de være med i et godt og varmt fellesskap, få høre om noe misjon, de får lov å ta lodd og årer. Dette tenker vi stort om i NMS, hva det betyr å arrangere alle disse julemessene. Så tusen takk til deg som har vært med på et eller annet vis og stått på, og det er mange som holder på hele året å forberede disse julemessene. Og det er en viktig inntektskilde for NMS. Og det er jo farlig å nevne noen, men jeg gjør det likevel, og så vet jeg at det er veldig, veldig mange andre messer som har gode tall. Men de tallene jeg i hvert fall har fått i hende er at i Kristiansand, altså i region sør, så kom det inn 415 000 kroner på julemessa. Det er helt fantastisk. Og likeledes i Lilleborg kirke kom det inn 260 458. Og dette er bare 2 av veldig, veldig mange summer. Så det har vi lyst til å bare si tusen takk for. Nå er det sånn at dere skal få se noen videoer etter hverandre, også, som handler om Kamerun, for det har jo vært feiret 100-årsjubileum i Kamerun i høst. Så aller først skal dere få se NRK-korrespondent som skal fortelle, si noe som han sa på disse gallamiddagene. Vegard. Bare gleder dere. Kjempefint å høre fra han. Og så skal vi få høre
presidenten for radioarbeidet i Kamerun. Det Else Storås Vatne som intervjuer han. Og så skal vi få se en film som oppsummerer hele den jubileumsukene som var i Kamerun. Vær så god, snurr film. Hei alle NMS og Kamerun-venner. Mitt navn Vegard Kjørum, og jeg helser dere fra NRKs korrespondentkontor her i Nairobi. Litt rotete, ganske lite kontor, men vi dekker ja, hele dette her svære kontinentet. Og som kanskje mange av dere vet, så har jeg bakgrunn ifra NMS også. Ett år i Mali som ettåring, men også 3 måneder i Kamerun, der jeg var tilknyttet studentkirka ute på Dang som halvstudent, som måtte evakuere ifra Kenya, fordi her var det voldelig og urolig. Og da kastet folk i Kamerun seg rundt og tok imot 2 unge halvstudenter som fikk gleden av å oppleve Kamerun. Og for meg så var det starten på en nysgjerrighet for den frankofone delen av Afrika, som jeg har bygd videre på senere. NMS har en unik posisjon i Norge, men også i Afrika. Og for meg så er NMS og misjonærer helt klart noen av de som har best kunnskap om grasrota i Afrika. Og mine erfaringer med NMS har også gitt meg unik kunnskap om dagliglivet i en landsby i Mali, men også livet som student i Kamerun. Og det er kunnskap og erfaringer som dere må fortsette og utnytte til det fulle, fordi diplomater som jeg snakker med, eller bistandsbransjen som jeg også har jobbet for, det er ikke i nærheten av å ha like god kunnskap om det afrikanske dagliglivet. NMS tilpasser seg en ny hverdag. Misjonærene er ikke alltid like hvite som det jeg og mange av dere er, og det er viktig at NMS endrer seg i takt med at verden og Afrika også endrer seg. Jeg ønsker dere masse lykke til med det arbeidet videre, og samtidig håper jeg at dere tar vare på de mange og lange tradisjonene som misjonsselskapet har, både i Kamerun, men også i land som Etiopia og Madagaskar. Gratulerer så mye med stort jubileum. Her i Kamerun har jeg truffet flere av kollegaene som vi hadde i Mali og jobbet sammen med der. Og nå er vi på radiostudio i Sauto Lindila, og der traff vi Moise, Gayap Moise. Kan du and we speak in English, yeah. And can you tell us about your work in Cameroon, in Mali? Yeah, thank you very much. I have been in Mali working there as mission director. I was the director for MELMA. This is Evangelical Lutheran Mission in Mali. I worked there for 10 years, and the work was about presenting the gospel to Fulani people in Mali. Yes. And now you are here and you are working in the church in Cameroon. Evangelical Lutheran Church in Cameroon. And what is your work now? Yeah, actually I am the director of Radio Sauti Linjila. Sauti Linjila means the voice of the gospel. And this work is to present the gospel to Fulani people and also to work in the development area. So it looks like the same work I was doing in Mali. We still have NMS as our partner. I think that from Mali here is like changing the room within the same house. The same house is NMS. We are just changing the room. Yeah. Now I have another responsibility as being the director for the radio work. So you can use your experience from Mali in your work now. Exactly. Yeah. This has helped me a lot. I can use my experience of being missionary among the Fulani in Mali, and I can use that here in Cameroon as well. Yeah. And what are your plans with Sauti Lindila now? Yeah. Thank you for this question. Our plan is to see how the gospel can go far away
can go beyond the borders of Cameroon. For instance, we want to use internet connection to use all the internet social networks to broadcast our program. That's why we have the project to make the digitalization of all the program that we have in order that every Fulani, wherever he is, he can listen to the gospel. Yeah. Thank you. Thank you. You're welcome. Is it something you will greet in Norway? Yeah. Norwegian? Yeah. I want to take advantage of this opportunity to greet all our partners from Norway and also to express our gratitude because for years we are together. They are supporting our budget, our running budget, and we are planning to renew our buildings to have new equipment in order to be very, very, very relevant in our work, in order to have also good quality of work. So our plan now is to see how we can make Radio South Tulingila become an efficient tool of evangelization, not only in Cameroon, but also in West Africa, East Africa, among the Fulani. So I want to thank our partners from Norway, from NMS. Thank you very much. Thank you. Yeah, thank you. And we will pray for your work. Thank you very much. I promise. Thank you. Yeah. Thank you. Thank you for visiting us. I et land hvor Bibelens budskap var fremmed, tennes en liten flamme i 1923 med amerikaneren Adolphus Gunnarsson. To år senere blir norske misjonærer med i arbeidet. Evangeliet sprer seg utover hele Kamerun. 100 år senere brenner flammen fortsatt. Au-delà du temps, au-delà des vents, au-delà de tous les liens de sang, par-dessus les mers, à travers nos pères, la bonne semence envahit nos terres. Par nos enfants, nous sommes plus grands, depuis 100 ans, dans le même élan, au nom du Tout-Puissant, dans la mission, et bientôt la moisson. Det har vært en fantastisk uke. Flott å være med på dette 100-årsjubileet. Måten vi har blitt mottatt på, hakket og æret for den innsatsen som vi har fått lov til å være med på, det har også vært rett og slett rørende. Å sitte midt ned i kirka der, og det bare omslutter deg med den lyden der, det helt fantastisk. Sangen er så enorm her, og gleden, og ikke minst ungdommer, kvinner for Kristus, og for å se dem i aksjon. Det var utrolig kjekt å få være med. This is the work of our hands, sharing the love is our plan, charity service for the... Spesielt det å treffe folk igjen har vært veldig, veldig fint. Å se at de fremdeles er der og kjenner meg igjen og setter pris på at vi kommer tilbake igjen. Emosjonelt, veldig sterkt å være tilbake. Masse tårer i starten. Barndommen ble levende igjen. Det er så veldig mye hele tiden som fôrer deg med gamle minner. Å være sammen med andre misjonærer blir på en måte nesten som en slags terapigruppe. Og en gjestfrihet. Vi har fått en velkomst her som vi nordmenn ikke greier å matche.
treffe lamidoer og folk i det vanlige sivilsamfunnet som uttrykker en takk for det som NMS og kirka har fått lov til å bety for sivilsamfunnet. Et veldig sterkt inntrykk. This is the work of our hands. Sharing the love is our plan. Charity service for the humans. So Lord, heal our land. No personal work can break this lever. This church is not for us. With our partners, God favors. We know he is the source. Møte igjen gamle venner. Være en del av den kirka her ute, som egentlig er ganske forskjellig fra den vi har i Norge. Men det er bare helt fantastisk å være med på. Vi er så glad, afrikanerne. Dele er et sentralt motiv i kulturene og i det nye testamentet. Det vil jeg ta med. Nous sommes les messagers du Seigneur et nous devons semer la paix partout. Dieu nous place. Jeg må bare se det som det. Jeg har ikke så veldig lyst til å dra hjem og tenke. Det er så godt å være her. Og den skal fortsette å brenne. Hallo, da skal jeg få lov til å ta over her. Jeg heter Solgunn, og jeg jobber i avdeling frivillighet i en seksjon som heter internasjonal frivillighet. Så bare så det er sagt først. Vi skulle egentlig hatt med oss en som heter Eiga, som jobber sammen med vår partner i Pakistan, Klas, i dag. Men tekniske utfordringer, så fikk vi ikke det til likevel. Så da kan jo være at det kan komme en annen gang i stedet. I dag så, nå videre, så skal jeg fortelle litt mer om internasjonal frivillighet, en seksjon som jeg tilhører. Og det er en seksjon som er litt sånn midt i mellom NMSU og NMS. Og i denne seksjonen så har vi for eksempel prosjekter som Follow Me, vi har utvekslingsprogrammer for unge voksne, sånn så Hall og U-Crew og M24, og vi har prosjekter i Norge som så Grådighetsbekjemper og Bazaar og mye, mye mer. Og det som denne seksjonen driver litt på med er liksom å ha et sånn bindeledd mellom NMSU og NMS, for å kanskje holde litt på barn og unge, og føre de videre inn i NMS-familien. Og det gjør vi jo da på ulike måter, som blant annet disse prosjektene som jeg nevnte. Og ja, et av disse prosjektene, eller hva man skal kalle det, er altså Hall. Hall Internasjonale Skole er en skole som NMS er med å drive, med meg som eier, sammen med sammenstyrtelsen og laget. Og nå skal vi få se en liten video fra Hall om Hall. Så snurr film! Året på Hall har virkelig vært et år av en helt annen verden. En stor gulrot med Hall, da, som jeg kanskje ikke hadde forventet før jeg kom her, det er jo det internasjonale fellesskapet man har her hjemme, og internatlivet som man har på Hall. Og det er jo gode måneder før og etter utlandsoppholdet, der man får lov til å vokse, og du har mye gøy, mye aktiviteter. Bare få hele denne pakken mikset inn med gode undervisningstimer og bibelkunnskap, og det å få kunne bo sammen med mennesker fra hele verden så tett, det gjør at man får oppleve så mye kultur rett utenfor dørstokken og her i Norge og på Hald. Altså, det er jo det som er så virkelig unikt da. Jeg hadde praksistiden min i Nepal, i en liten landsby, vakker landskap og enda mer folk som jeg blir veldig glad av å tenke på. Jeg tror det som har endret meg ved å gå på Hall, det er hva jeg verdsetter i, tror jeg, mye. Når jeg reiste til Brasil, så var det det at folk ble glad for å se meg der i kirka når jeg kom. Det med fellesskap, det har vært mye mer viktig for meg enn det jeg trodde.
Gjennom Hald og muligheten til å reise til Kenya, så har det gitt meg en sjanse til å få nye perspektiver på hvordan er det man kan drive frivillig arbeid på en god måte inn mot land der bistand trengs. Hvordan kan jeg bidra med det jeg har i mitt hjerte og det engasjementet jeg har? Så blant områder der jeg kjenner at jeg virkelig har fått blitt utfordret, er blant annet på lederegenskaper og i hvordan jeg har lyst til å leve i troen min da. Jeg har jo fått et veldig nytt syn på bistand. Det har blitt veldig viktig for meg, og kommer til å påvirke meg veldig i valgene jeg tar videre i livet. Vi er en svær multikulturell familie som bor sammen, går på skole sammen, og også deretter reiser vi ut i utlandet. For oss å samles igjen her, da, og reflektere og kunne bearbeide det vi har opplevd, og stå sammen om det vi har opplevd. Det er virkelig noe som jeg har satt veldig stor pris på. Da. Man får så nye perspektiver på religion, følelser, vennskap, møte med nye mennesker, kulturer som man virkelig kan bruke videre i livet. Jeg har vokst som menneske ved at jeg bare aksepterer andre mennesker og opplever at jeg blir akseptert som meg selv. Da. At jeg kan være meg selv uten noe hinder, og at folk er glad i den jeg er. Og det gjør at jeg blir mer glad i den jeg er. Som dere ser, så er Hall et skikkelig bra tilbud. Hvis dere kjenner noe som dere kan passe for å ta et år på Hall, sjekk ut hjemmesiden og send de den veien. Et annet program som vi har, som jeg nevnte så vidt, i internasjonal frivillighet, er ettåringsprogrammet vårt U-Crew. Og det er noe som jeg har jobbet med en del, så det jeg tenkte jeg skulle fortelle litt mer om nå. U-Crew er da NMS sitt ettåringsprogram, der vi rekrutterer unge voksne så at de kan være med og jobbe i en menighet eller et prosjekt i 10 måneder. Og U-Crew er, så vidt jeg har forstått, at det har eksistert i hvert fall 80-tallet, så nå snakker vi jo litt historie. Her er parentes etter hvert, og etter årets U-Crew-året. Sånn som jeg har blitt fortalt, så startet U-Crew som nesten sånn au-pairer. At de første etterungene var au-pairer nesten for misjonærene ute på felt. At de hjalp til med unger og at de hadde litt norsk undervisning og sånt. Nå handler U-Crew mer om å investere i de unge voksne som er etterunger. Se de vokse som både mennesker, som disipler, som ledere. Og la de få en følelse, opplevelse og erfaring med misjon. Vi kaller de også misjonærer der de er. Og i utgangspunktet så rekrutterte vi ettåringer da fra Norge, men også fra våre partnere, enn med sine partnere rundt i mest i Europa. Etter hvert nå, de siste 2-3 årene, så har vi blitt med i en sånn ettåringsnettverk som finnes i Europa, som heter EDIN. Og nå betyr det at vi også kan rekruttere ettåringer fra det nettverket, men vi kan også sende til det nettverket. Så for eksempel så har vi mottatt tyskere via det nettverket, og vi også franskere har vi også. Og det er jo ikke nødvendigvis plasser der NMS har så mye arbeid selv. Og så dette bildet her da. Her har vi årets ettåringer. Ettåringsarbeidet det har enormt mange muligheter, og det har vokst masse. Og i år har vi egentlig rekordmange. I år har vi 23 stykk. Det er to som ikke er på her, for de er på Madagaskar og blir fylt opp av Hall. Men de er også egentlig ettåringer og U-Crew. Men disse her, da, de 21 som er her, er årets ettåringer. Og vi kan jo bare gå litt kjapt gjennom hvem de er for å presentere det litt fort. Helt til venstre så har vi de øverste til venstre, har vi tre som er i Barcelona i arbeidet i Puente og er med å jobbe
sammen med de lokale der. Og rett under deg så har vi Martha fra Varhau, som er i Estland og med i arbeid der. Også de fire som er på neste rekke. Det er fire norske som er i Frankrike på fire ulike plasser i Frankrike. Og så har vi to flotte damer fra Frankrike faktisk, som er i Stavanger på Murhuset, som jeg kaller det, og med å hjelpe til for eksempel i Bassar som vi har der, men de er også en del med på Furetangen og hjelper til med leir og forskjellig sånn som det. Midt på så har vi to flotte damer som er i U-kirke i Stavanger. De to kommer fra Estland, så det er litt gøy at vi har, ja, vi har folk både fra Norge og rundt fra hele verden egentlig, i hvert fall i Europa. Og under så har vi de fire som nå er i England. Vi har jo hatt litt trøbbel med å sende etterunger til England de siste årene på grunn av Brexit. Men nå har vi funnet ut av hvordan vi kan gjøre det. Så i år har vi igjen klart å sende etterunger til England. Og disse fire, da har vi to fra vår partner i Taiwan, Sandy og Jessica. Og så har vi to, en fra Estland. De er faktisk et ektepar. Så det er jo første gang egentlig vi har sendt et ektepar som etterunger. Så det er veldig fint. Og de siste fem helt til høyre, de er etterungene våre som er på Lia gård i år. Og da har vi fire som er tyskere og en som er norsk. Vi må også sikre litt de siste årene at det er noen norske som søker og har lyst til å etterunge, men som har lyst til å være i Norge. Og da har vi i år blant annet også Marie på Lia gård som er norsk. Og nå bedriver vi da å se på om det er muligheter for å lage flere praksisplasser for norske i Norge, for de som kanskje ikke har lyst til å reise ut, for det ser vi også at det skjer litt. Så nå jobber vi med det, så nå har vi litt følere ute på blant annet leiresteder, tenk også i Follow-me-nettverket og i menigheter som har visjonsavtale blant annet, for å se om det er muligheter der. Så disse 21 her er årets etterunger, pluss de to som er på Madagaskar. I tillegg, så nå i, når vi har gjort etterungsarbeid en stund, så har vi også partner rundt da i egentlig Europa, og noen av de partnerne våre har rekruttert sine egne etterunger. Og de ser at etterungen deres, at det kan være fint for deg å være del av en større helhet. Så blant annet så har vi en som etterung i år i Lura i Sandnes, som egentlig er litt alene, men som nå blir med i gjengen allikevel. Og partneren vår i England, de har rekruttert tre egne, så de også blir litt med i gjengen. Og partneren vår i Barcelona i Puente, de har rekruttert en fra Texas i USA, som også blir litt med i gjengen. Og så i disse 21 da, i tillegg til fem adoptivbarn, som jeg kaller det litt, så har vi faktisk en ganske stor gjeng. Og nå i januar så skal gjengen samles i London. Og få sjekke litt hvordan det går, og ja, heie på de til å fortsette, for nå er de sånn cirka midt i året. Så det er gjengen, og hvis dere har lyst til å lære mer om hva YouCrew er, hva de gjør, følg gjerne på Instagram. Her står også Instagram-siden, NMS YouCrew. Da har de det sånn at de har sånn takeover, så de kaller det hver vega, cirka, der hvert team har si vega, der de forteller litt om hvordan det er å være etterung der de er. Denne vega her, så tror jeg det er de i Barcelona som har takeover. Så da forteller de om det arbeidet de gjør der, og hvordan det ser ut å være etterung. Så det er YouCrew-gjengen, og det var egentlig dagens sending. Som alle det dere har fått sett nå, alle videoene og Silje bytte litt og meg litt mer, så vil jeg bare takke for følget i dag. Takk for at dere har vært med, takk for at dere har fulgt sendingen. Takk for det dere har gjort dette året. Helt fantastisk å ha dere med på laget. Det setter vi stor pris på. Og på vegne av oss i NMS, på vegne av oss alle, så vil jeg ønske dere alle en riktig god fortsatt adventstid, og god jul og godt nyttår. Og så er dere hjertelig velkomne tilbake til neste sending, som nå blir hele starten av januar. Så da ses vi kanskje da. Takk for nå.